Snacks Ole Idolet, Mr. Even Rude, er ny på 27. plassen. Hvem husker vel ikke halvrockeren Ole Idolet som debuterte i 1983 med Blond og Billig? Tydeligvis har ting forandret seg siden den gangen. For høsten 1987 så dro Ole Evenrud til New York for å lære den internasjonale musikkbransjen fra innsiden. Og resultatet tror jeg nok skulle passe de fleste. One Size Fits All er titel på den amerikansk produserte LP-en til Evenrud. Den er laget etter internasjonal oppskrift og amerikanske budsjetter. Og i kveld så har han tatt turen innom Rockefeller for å gi deg en appetit. Or I have an even with a desperado. Share.